Jeg så deg ikke for noe. Nei, jeg kom nettopp. Hæ? Det som er så kjipt, er liksom, vi gleder oss så jævlig, og så er det ferdig på... Ja, vet du. Sånn. Filmer du nå? Jeg filmer alt! Det ligger vi så mye. Det er også speil, liksom. Gjør vi ikke det? Ellers så gjør man to personer. Ja! Da er det S. Yeah. Nei, det går ikke de der. Oi, det går, det går. Og så litt lyd. Det er det motsatt S. Whatever. Du er superstar. Sånn. Fisjon. Soulstar Street is a lead team. Vi heter Soulstars. Det er tegnet vårt. Og vi danser hiphop, dancehall, break. Ja, vi mikser masse det. Hva med det at, hvor mange forskjellige nasjonaliteter er det, og hva er bakgrunnen? Oi, jeg vet ikke. Der. Hva er du? Hvor er du fra? Mange grupper har på en måte en slags, ikke politisk agenda, men meninger om ting, og har en bevissthet rundt det de driver med, da. Har dere en sånn type bevissthet? Ja, for meg har det alltid vært viktig det med å være mot vold og rasisme, og det tror jeg alle her er enige i. Og på en måte hiphop-miljøet kanskje virker litt tøft, og det der med at mange tror at vi doper oss og er bare... Men jeg tror på at vi prøver å uttrykke at vi er ikke noen som er snille, da. Vi er gode studenter, og vi har det gøy, og vi liker det da. Det som jeg synes er så fint med Soulstars er at det er en gruppe som kan samle mennesker og dansere uansett bakgrunn og uansett hvor man er fra verden. Det spiller ingen rolle, fordi vi danser, og det er på en måte ikke det at man er fra et annet land eller at man ikke har sånn noen år eller noe sånt. Man samles, trenger bare en stedspiller, kan spille musikk og danse og skape noe. Soulstars er mine norske talenter! Hei, hei! Hei, hei! Og så hvis det skjedde, hvorfor ikke ta en prat med tursekken? Ja, så da går det litt kjedelig da. Var vi det? Vet du hva, nå skjedde jeg meg ikke. Skjønner du? Det er å ha en sånn bold tursekk. Skjønner du hva jeg mener? Med litt sånn panu. Og vet du hva? Det er ikke oss hvilken som helst sekk. Just call Dan og Dan og se. Den danser og se. Og når jeg sier liksom,
Ok, nå kjeder jeg meg og jeg vil danse. Da gjør den det. Få se da. Ok. Sekk. Dans. Go, go! Soldier, yeah, G-Ray. Your body's always talking, our street is always popping. I bet don't let you be.